Og jeg skjønner at denne gangen så har det noe med Rosenborg-trener Nils Arne Eggen å gjøre. Det har det. For denne uka har Eggen vært ute og slengt med leppa igjen. Både det ene og det andre har fått gjennomgå. Jeg personlig er jo sjokkert over hva den mannen kan få seg til å si. Vi kan jo se på hva han sa til Dagbladet her på mandag. Utseendet mitt er jo blitt underholdningsobjekt på TV. Sist var det tenneren, tror jeg, men jeg ser litt på Torsdagsklubben og sånne dårlige program. Jeg skal si deg en ting, mister 2-7 i målforskjell på bare 3 kamper i Mesterligaen. Dette er et nedrig angrep på meg via tredje person, nemlig Dagbladet. Selv foretrekker jeg den redelige metoden, nemlig å løse konflikten ansikt til ansikt her og nå. Før du går ut og rakker ned på andre mennesker, så bør du faktisk tenke på at det er ikke alle som tåler det. Det er nok å vise til hva du har gjort med Odd Iversen. Men nå er det Torsdagsklubben det gjelder, og jeg har ikke for vane å legge meg flat og la flåsete trøndere pisse på livsverket mitt. Nå, kamerat, har du rota deg inn i en mørk bakgate, og den er ikke åpen i begge ender, for å si det sånn. Jeg vet du sitter klistret til skjermen akkurat nå. Prater du om tenneren min nå igjen? Hva skjer av Jespersen? Jeg må skru opp lyden så jeg får med meg alt, ja. Kan du holde kjeft mens jeg snakker? I og omkring munnpartiet ditt er det konstant og hektisk aktivitet, absolutt hele tiden. Det er sigaretter som skal inn, det er injurier som skal ut. Ellers er det den svære skogsneglen tunge som skyter ut av gapet ditt for å trekke frisk luft, før den forsvinner inn bak de uryddige tennene dine for å jakte på en eller annen tygge som har satt tilflykt mellom 2 jeksler. Sånt er fryktelig ulekkert og distraherende. Du sier Torsdagsklubben er dårlig. Når du sitter oppover hårfestet i det soddspannet som dere kaller Trøndelag, da er det fort gjort å få brun saus på dømmekraften min, gutten min. Så bare la meg hjelpe deg å rydde opp i hodet ditt litt. Å tape 5-0 mot en gjeng løsemiddelskade franskmenn, det er dårlig. Å vagge rundt på Lerkendal som en tvangsfora gås i bobledress, med avgasser fra gjærende sodd i magen som presser seg opp mellom de morkende sylpestrikkene av noen stemmebånd og kommer ut av gapet ditt som skikanøs snerring og snattring. Det er dårlig, det! Dårlig, dårlig, dårlig! Det er alltid vondt å se at dyktige folk begynner å miste grepet fordi alderen krever sitt. I en sånn situasjon så bør man kanskje tre til side og la yngre krefter slippe til. Og ikke gjøre som deg, Nils Arne, og bore de lange gaffelkrumme tåneglene sine enda dypere ned i gressmatta og nekte å rikke på seg. Og ikke gi seg når hele verdensopinionen krever det. Det er det bare én annen mann jeg vet om som gjør, og han heter Saddam Hussein. Og han ser også rimelig trøndersk ut, spør du meg. Hvis Saddam noen gang trenger et fristed hvor han ubemerket kan gli inn i mengden, ja, så må det være på hjemmetribunen på Lerkendal. Da anser jeg vår lille uoverenskomst som bilagt, jeg, Nils Arne. Og hvis du ikke gir deg nå, så skal jeg personlig ta den der godfoten din og stappe den opp mellom de rosa skinkene dine, så kan du hinke rundt på gressmatta til krampa tar deg. Takk.